hei alle sammen, og velkommen til webinar. Mitt navn Markus. Jeg sitter som produktansvarlig for hardware og netthandel her i AGS. For de som med oss for første gangen, så tar jeg bare en kort liten introduksjon til oss i AGS. Vi ble etablert i 83, så vi hadde vårt 40-årsjubileum nå i fjor faktisk. Vi har nå kontorer i Oslo, i Bergen og i Horten Vestfold her vi sitter i dag. Vi Microsoft-partnere. Vi også medlem av Mobit. Og vi har en rekke med store produsenter som sitter i ryggen hos oss, som hjelper som støtteapparat både for oss og for kundene våre der ute. Men nok om meg og oss. I dag har jeg med meg Barney fra Logitech. Hei, god morgen. Og vi skal ta en liten dypere dykk i møterom og systemer. Ja. Så Barney, hjertelig velkommen. Vil du ta en kort presentasjon om deg selv og om Logitech? For Logitech jo en ganske stor aktør i dette markedet her. Ja, jeg selv heter Barney Livermore, som vi ser på skjermen nå. Jobber i Logitech i 7-8 år. Jeg kommer fra et lite øy som har kanskje en døgn seiling her fra Horten. Den heter Storbritannia. Så hører du en liten klang på dialekten, så vet du hvor det kom fra. Nå vi der vi nå, så med Microsoft Teams Rooms og mulighetene der, så vi skal se litt mer på det. Ja, for det går jo litt dypere enn bare et kamera og en mikrofon og en TV-skjerm. Akkurat. Når jeg begynte var vi litt der, men det var ikke så mange år siden, men det var forholdsvis lenge siden. Ja, den utviklingen har gått fort. Logitech selv har vi vært i gang med design og produsere og gi folk produkter i over 40 år. Og de produktene skal gi folk en sømløs, en komfortabel, en sunn og produktiv digital opplevelse, kan vi se på godt norsk. Men første spørsmålet mitt egentlig Teams Rooms. Fordi at det jo et navn som vi har hørt om en stund, men jeg vet ikke helt om alle egentlig helt forstått med hva det egentlig innebærer å være Teams Room. Kan ikke du ta oss en liten gjennomgang på hva Teams Room egentlig og hva som mulighetene der? En Teams Room et møterom som optimalisert til å samarbeide mest med Microsoft Teams og hva Teams skal levere for å være en sømløs, en lett og behagelig og universal opplevelse for alle som starter møtet der og deltar på Teams. Det skal man for eksempel ha en Microsoft Teams Rooms license. Det skal man mest sannsynligvis benytte seg av en av de skjermene vi har på venstre siden av bildet nå, sammen med en av de barene vi har på midten av bildet der. De barene inneholder sin egen PC. Det betyr at programvare som kjører en Microsoft Teams Room sitter inni de barsene der. Så det ingen behov for å ha med en PC. Ingen behov for å ha en ekstra PC under eller på bordet som kjører. Nei, møteromsutstyret i seg selv håndterer det egentlig. Ja. Jeg inviterer rommet selv til et møte. Så tar jeg et møte med deg. Jeg inviterer deg, men jeg også inviterer det rommet jeg skal være. Når jeg kommer inn på det rommet, skal jeg ha muligheten å ha det vi kaller en one-touch join. Ja. Det skal være møte med Barney og Markus klokka 10. Join now. Det så enkelt at du har en stor knapp. Trykker på det. Og da det bare i møtet? Ja. Logitech gir flere muligheter hvordan man skal kjøre møte. Bring your own device over på høyre siden. Der kan jeg jo dukke opp med eget PC, men der må jeg starte møtet fra eget PC. Der må jeg slippe deg inn i rommet. Der må jeg for eksempel velge mikrofon og kamera. Sørge for jeg bruker møteromkamera, ikke kamera på PC-en min. Det tar litt tid. Med en Microsoft Teams Room vi i gang med møtet med en gang. Ja, fordi det bare en stor knapp, og alt. Det har justert seg etter det. Teknologi på en måte forbigås, og vi kommer inn på den temaet. Så vi sømløs, vi med som så produktiv som mulig med en gang. Typisk Teams Room oppsett her. En veldig lett, behagelig, smidig oppsett. Det har du baren fra Logitech som står ved skjermen. Ganske lenge siden nå, så har Logitech satt som standard at lyden som kom ut fra møtet, de som prater på skjermen på en måte, det skal være front of house. Så lyden fra de som prater på skjermen, det skal komme fra skjermen.
vi har vært i noen forrige 10 år, og vi har lyden på bordet. Ja. Men vi har ikke en conf-call lenger. Nå Nei. sitter vi og prater med de som på skjermen. møten selv, så der skal lyden komme fra. Ja. Så få kabling som mulig. Fullt mulig å ha null kabling synlig i det hele tatt. Og det er en stor fordel med Microsoft Teams. Vi må ikke ha med egen PC i det hele tatt. Vi må komme med vår innbydelse, vår input, vår tema for møtet. Det er det som gjelder. En større rom, der ser vi igjen samme interface med den tab. Så Logitech tab og Teams skal levere det samme nøyaktig interface i hvert rom over hele organisasjonen. Har du 1, 2, 3 eller 35 eller 300 rom, du skal starte et møte på det samme måte. Du skal være helt kjent med det som skjer til tross hvilket rom du velger. Her ser vi på eksemplene at vi har 2 skjerm. Bruker man en Microsoft Teams room, skal man ikke måtte tenke over skal presentasjonen på venstre, skal han som prater på høyre siden. Det er Teams room som tar vare på det. Ja. Skal du bring your own device, der må du plugge inn med et par kabler. Der må du ha display settings, der må du extende skjerm, der skal du bestemme hva du skal ha på skjerm 1, skjerm 2, hvor skal jeg ha presentasjon, hvor skal jeg ha Markus, hvor skal jeg ha meg selv, og så videre. Der slipper man. Det blir fokus på det som skjer i møtet, unntatt å skje det. Unntatt å tenke på hvordan alt skal plasseres på skjerm og så videre. Fysiske steder vi har møte endrer seg stadig. Når jeg startet, var det en liten rom. Var det en medium eller store rom. Men nå skal vi ha forskjellige typer og høyder på bord, for forskjellige lengder med bord. Vi skal ha et sted der vi kanskje flytter bordene og stolene rundt, og der må vi ha ting opp inn på veggen og opp på taket, mens vi må flytte rundt stoler og bordet. Små kaffebord, store rundbord, langbord, der kan Logitech tilpasse seg til de forskjellige behov og størrelse som finnes. Ja. En veldig viktig fordel med å ha en Teams room er at en Microsoft Teams room er online. Enhetene fra Logitech skal selvfølgelig også være online, og det gir mange fordeler i forhold til styring, oversikt, og ikke minst informasjon vi kan få om de møterommene. Så det er noe man får med seg som en stor fremskritt og hjelper masse med å ha Teams room. Men nå har vi jo vært gjennom et par av de forskjellige systemene og videoenhetene. Skal vi ta en litt nærmere kikk på de spesifikke, sånn at vi får lagt oss opp en litt sånn oversikt over hvem som er designet for de små møterommene, hvem som er for de mellomstore, og hvem som er for de aller største, liksom. Ja. Sånn at vi får en liten oversikt over det. Ja, så nå skal jeg gå gjennom 3 produkter. Og utifra de 3 produkter kan vi nok dekke de aller fleste områder, størrelse og behov innen en Teams room. Dette her heter Rally Bar Huddle, den minste av de Rally Bar-familie vi har. Den skal ta 2 til 5, 6 deltakere i et rom. Det er ikke tenkt for mye større enn en huddle room. Til tross at den er liten, er det fullpakket med teknologi og muligheter. Så selvfølgelig, som jeg nevnet før, datamaskin eller appene som kjører Microsoft Teams Room, det sitter i baren selv. Ja. Ingen behov for noe annet. 120 graders synsvinkel. Høres ikke så gøy ut muntlig, men betydning på det er at synsvinkel er bred nok for å ta vare på hvem som helst eller hvordan som helst rommet skal være satt opp. En huddleroom har ikke nødvendigvis en tradisjonelt lang bord. Nei, du kan ha mer et firkantet rom, du kan sitte ganske nærme det kameraet fortsatt synes hele rundt. Da. Ja, her var vi mer sannsynligvis presset mer opp veggen i nærheten av kameraet. Kaffebord, sofa, alt mulig. Ja. Det kan man sitte komfortabel og bli tatt opp og fanget opp. Litt mer detaljer. Så nå skjønner man at vi er litt mer fullspekket i den
fysisk liten pakke som Rallybar Huddle er. Der har du 6 mikrofoner i Rallybar Huddle, og det skal dekke opp til 8 meter. Så du tenker på 8 meter og et huddlerom, så har vi godt dekket med rommet og størrelse til det. Når vi ser at mikrofonene dekker det området, det vi også regner med at kamerateknologien og samarbeid mellom kamera og mikrofoner for å fange opp forskjellige mennesker. Skal vi for eksempel si at du prater mest, da skal vi ha en speaker view. Da skal kamera zoome inn på deg, gi deg mest oppmerksomhet, mens det resten av rommet får en liten bilde under. Så vi ser på antall mennesker og reaksjoner, og så videre. Begynner jeg å prate, så kan teknologi i Rallybar Huddle sammen med mikrofoner på en ganske smidig måte flytte kameraet over til meg. At vi begge blir inkludert. Og det er en utvikling og også en forventning som man skal kunne levere og kunne oppleve nå med dagens teknologi. Til tross at dette er en liten rom, så er det muligheten der med Rallybar Huddle og Microsoft Teams. Automatic Privacy Shutter, som man ser på toppen av topp venstre nå. Og over på topp høyre så snakker vi litt om cable management. Der skal du se over de andre 2 produktene jeg kommer til å nevne. Kabling kan tas oppover, nedover, den kan samles. Den platen bakkers på Rallybar Mini så skrus på, så folk vet at det ikke egentlig skal låne kabler når en plate er kablet på. Det sitter trygt og godt og klippet inn. Veldig praktisk. Som setter på en skjerm med HDMI. Ingen behov for ekstra mikrofoner her, fordi det er en modern og høyspekket beamforming mikrofonarray på et lite rom. Kan kobles til internett med enten Wi-Fi eller Ethernet. Så igjen, vi dekker behovet eller krav rundt rom, eller mulighetene som finnes i rommet. Har du ikke kablet Ethernet i et rom du vil bruke som et møterom, det er ingen krise i det hele tatt. Nei, for da kan du koble til på trådløs på Wi-Fi. Går vi videre til en litt større, litt tyngre løsning. Da har du Rallybar Mini. Igjen 120 graders synsvinkel. Tanken også nå vi har en ganske høddelaktig, fleksibel eller møteplass her. Innbygget PC1 som inneholder Teams app for å drive Microsoft Teams Roomshare. 4 til 8 seter. Jeg har sett 10 seter. Det fungerer bra i forhold til akustikk. Jeg tror at man kan, de store forskjellene her, du kan sette på opp til 3 mikrofoner. Så det gir du mer fleksibilitet i følelsesstørrelse av rommet med Rallybar Mini. På Rallybar Mini har du 2 HDMI-utgang. På Rallybar Mini så kan du ha 2 skjermer som bare tas rett ut av Rallybar Mini. Og den ene er en fremskritt fra Rallybar Huddle, der du får bare for der er det kun én skjerm. Ja. 6 beamforming mics, mikrofon array. Igjen, samme måten med teknologi. Vi skal kunne plukke opp folk, fange opp folk og bruke PC i samarbeid med den lille AI-kamera som er litt på venstre side av enheten. På en veldig smooth måte å plukke opp de forskjellige folk som snakker. Veldig basert på måten at brukeren vil ha møterom satt opp, rett og slett. Mikrofoner kan henges fra taket. Det kan putte i taket, og det kan bruke det vi opprinneligvis mente dem på og settes på bordet. Så i forhold til behov og ønsker kan Logitech tilby mer fleksibilitet rundt det. Cable management på topp høyre, du ser veldig like Rallybar Huddle, men vi viser litt mer om hvordan kablingen går inn, klippes inn og på en måte flates ut, så du kan pent og lett sette din Logitech bare rett opp mot veggen. Ja. Det er ikke noen kabler som stikker langt ut av den baren i bakkant der, liksom? Nei, det har vi skjønt at det skal vi ikke ha. På grunn av det kan du putte Rallybar Mini, Huddle Rallybar hvor du vil.
Fordi du kan rette kabling hvor du vil. Du kan putte det over skjerm, under skjerm. Du kan ha det montert på veggen med en wall mount. Du kan putte det på et møbel under skjermen. Ja. Akkurat det som passer best i forhold til det som finnes i rommet, eller det folk vil ha eller kreve. Vi går litt videre, litt oppover i sortiment til den tredje og siste kamera- og mikrofonløsning jeg skal presentere i dag, og den heter Rally Bar. Det en all-in-one package igjen. Den pakker en mye større punch enn de andre to, i forhold til den kan ta seg av en mye større rom. Typically opp til 20 pluss seter, der kan vi gå ganske langt over det. Ja. To gode høyttalere i Rally Bar. En gode høyttaler i Rally Bar Mini, for eksempel. AI-kamera igjen, som skal gi den muligheten til å samarbeide mellom mikrofon og kamera og PC for å dra nytte av det siste teknologi og mulighetene som du kan finnes i. Enten som vi kan gi som Logitech, forventning til brukere, også som Microsoft Teams kan komme i fremtiden. 90 graders synsvinkel her, så det bygget for en mer tradisjonell møterom. Fremskritt med kamera at det en optisk kamera, som vi ser nederst på venstre her. Om vi skal zoome inn på noen som ganske langt vekk på et møterom, der skal vi kunne zoome inn på dem, men fordi vi har en optisk kamera, vi beholder det samme kvalitet på bildet som vi har på noen som mer nærmere. Digital kamera for eksempel, lik det vi har på en telefon. Skal jeg zoome inn på deg med min telefon, så mister vi pixler, mister vi kvalitet. Ja. Men der slipper vi å miste den kvaliteten på et møterom med en Rally Bar. Opp til 4 ekstra mikrofoner her. Det skal dekke et stort område. På grunn av den microphone array, både på Rally Bar Mini, vi trenger ikke å ha den første mikrofonen innen 3,5 meter. Nei, for det tar baren av seg selv. Ja, det ordner seg godt selv. Det er ganske mye plass hvor du har en relativt vanlig størrelse til møterom. Vi kan ha litt over 2 meter, kanskje, mellom hvert mikrofon deretter. Så vi ganger det med 4 mikrofoner, så kommer vi ganske langt under skjermen. Som vi kan bare bli godt dekket med folk med god lyd. Mikrofonpod selv, der har vi 4 små mikrofoner inni det, og som Rally Bar Huddle er det beamformige mikrofoner. Vi plukker opp kun der vi hører stemmer fra. Ja. Teknologi både fra Logitech og fra Microsoft har utviklet seg veldig bra de siste årene, at vi kan kutte ut lyd som ikke er stemme. Ja. Har det en politibil som kjører forbi møtet ditt, de i rommet skal høre det. Ja. Men teknologi nå står at den kan fjerne lyden. Ja, så de som er med på møtet vil ikke høre det, men de som sitter fysisk vil jo fortsatt høre det da. Det er noen år siden jeg hørte en politibil. I et Teams-møte, ja. Nei, men veldig greit. Da har vi jo fått en litt sånn oversikt over i hvert fall barene, da. Det er liksom Huddle til de minste møterommene, og så har du opp til Rally Bar til de store. Ja. Men du nevnte jo også i sted dette her med tap og IP-en og scheduler og sånt. For det er jo en del ekstra produkter som kan kobles sammen med disse møterommene for å gjøre dem enda mer sømløse. Kan vi gå gjennom tap og scheduler da? Ja. Logitech Tap, Tap IP, One Touch Join in all meeting rooms. Det er en vesentlig del av en Microsoft Teams room. Absolutt et krav å være sertifisert på Microsoft Teams. Som jeg sa litt tidligere, jeg skal invitere det rommet til møte. Når jeg går inn på det rommet der møtet skal begynne klokka 10, der går jeg inn, og da har jeg en knapp under det møtet vi skal ha. En stor knapp, you can't miss it, som sier Join Now. Ja, og det er denne store tappen som ligger på bordet. Ja. Den skal ligge på bordet, det kanskje ligger på veggen i et mindre rom, det er veldig fleksibelt om hvor vi kan henge det. Men det skal være så lett og behagelig. Vi trykker det en gang, så har vi startet møtet. Ja. Slipp å koble PC, slipp å finne frem mikrofon, og så videre. Ja. Det har vi i gang med det møtet, og de mennesker vi skal ha en interaksjon med en gang, og det er det som gjelder. Det er hele poenget vi skal være der. Ja.
på det Absolutt. øyeblikket, for eksempel. Som du ser, det sitter på jeg tror en 14% vinkel. 14 graders vinkel, unnskyld, som sitter på bordet. Den anglet nok at vi kan lett og behagelig trykke på knappene eller gjøre ting over hele skjermen uten at den skal føle at vi skal presse det nedover eller på høyre eller på siden. Den ligger flatt og robust på bordet selv, og den har en relativt lav profil. Så igjen, det skal ikke ta opp mer plass på bordet enn vi trenger å ha. Vi trenger ikke ha noe PC eller noe micro-PC på bordet selv, fordi alt teknologi og software inneholdes på Rallybar, for eksempel. Så veldig behagelig og smidig oppsett på bordet. Har vi et liten rom, så kan vi montere tap og tap-IP på veggen selv. Ja. Så den kan enten stå på veggen i inngangen på rommet, eller da midt på bordet. Da. Ja. Men da er det jo sånn at tappen er jo den hovedenheten. Da. Det er der du trykker join, og det er der du kan legge til deltakere og justere lyd og mikrofon og sånt. Ja. Men det er jo fortsatt baren som er hjernen egentlig. Det er den som kjører møtet, ja. Med Logitech Tap og med Microsoft Teams, det skal sørge for at du kan ha det samme interface, samme måte å joine et møte. Akkurat det samme opplevelse i et lite rom med 3 setter. Som du skal oppleve i et mye større rom med 35 setter, for eksempel. Og på topp høyre siden ser du cable management, for eksempel. Der putter vi inn en kabel med tap-IP. Vi snur det rundt 180 grader. Vi klipper det inn, og der setter vi en plate på. Ja. Den kabel skal ikke nå stenge. Nei, den løsner ikke. Ja. Den skal sitte helt bomfast. Kan være løst å gå rundt bordet om folk vil passe det rundt. Folk kan dra det ved kabel. Kabel kommer ikke ut. Kan hende du må bytte kabelen av og til hvis det skjer. Det kan også sittes fast på bordet, montert litt oppover, eller på en montering som gir deg 180 graders mulighet å vippe det rundt. Ja. Det har en sensor, så den kjenner når folk kommer inn i rommet. Så den skal slå seg på når folk kommer inn i rommet og kommer i nærheten med det. Ja. Og så er det stå. 10-tommers skjerm betyr at vi kan lett ta begge fingre og skrive en lang e-postadress inn på tap selv. Og invitere folk inn i møtet rett på spaken, for eksempel. Ja, for da hvis jeg går inn i møtet og så har plutselig glemt at jeg skulle ha invitert han, så kan jeg invitere han rett fra den tappen. Ja. Og tap-IP igjen, den litt tilbake. Tap-IP kan du faktisk koble til rommet, til Rallybar, over internett, over Microsoft 365 for eksempel. Ja. Så tap-IP må ikke kobles fysisk til Rallybar, som sitter på andre enden av bordet. Nei. Så har du ingen behov for kabling mellom. Der har du en mindre kabling. Ja, for den kobler seg bare til rallybaren over nettet. Ja. Så det er ikke noe direkte mellom de to. Ja. Så har du Power over Ethernet til tap-IP. Rallybar selv skal kobles med HDMI til skjerm, til strøm. Optional om du skal ha det med Ethernet eller Wi-Fi. Ja. Egentlig that's it med kabling. Unntatt strøm til skjerm, det må du ha. Ja, det må man ha. Det kommer man seg unna. Du kan komme i gang med så få kabling som det. Ja. Tap schedule. Det var det neste enheter du hadde nevnet når vi gikk inn til tap. That's what it says on the box. Den skal sitte utenfor møterom, og der skal man kunne se om rom er ledig eller ikke. Når den blir ledig, når den er ledig, eller når den ikke er ledig, rett og slett. Det skal kunne monteres på en måte hvor som helst. Den klistres på glasset på rommet. Den kan henges på en stolpe. Den kan monteres direkte på vegg. Og kabling igjen kan man velge om det skal opp til venstre eller høyre eller nedover, eller rett ut bak, for å sette rett inn i veggen. Ja. Så det skal være så lite kabling synlig som mulig. Den fungerer veldig, veldig fint med Microsoft Teams selv, ved at man setter opp tap schedule,
slår det på, får det online, og du logger TapSchedule inn til det samme rom med Det samme bruken av ja. passord. Den skal jeg bare fange opp med en gang. Ja. Så da leser den hele scheduleren Ja. til rommet. Ja. Om vi bruker det med Teams, så har du på venstre side har du en rødt lys eller en grønt lys som viser at rommet er ledig ikke. Ja. Og den viser seg på sin egen måte. På Teams kan du se at den en hovedbiten, den tidspunkt på dagen er rødt eller grønt. Ja. Andre muligheter med Logitech sin egen møteromsbooking-programmer, der skal du få en grønn skjerm. Du skal få en rødt skjerm totalt hvis rommet er i bruk. Det skal ha noen flere opsjoner. Du kan ha bedriften eller organisasjonen sin logo på skjermen, for eksempel. Ha Bengt eller Agnes bursdag, så kan du si gratulerer med dagen til Agnes eller Bengt. Ja. Det er mye gøy, og man kan bare endre. Ja, man kan endre det på sparket, liksom. Ja. Så har du på høyre siden, om du rekker møterom, så kan du se veldig lett hvilke møterom er ledig eller ikke med en gang du havner i området. Igjen, den kan kobles til internett med Ethernet eller med Wi-Fi. Ja. Så fleksibilitet i forhold til det som er alt tilgjengelig rundt omkring det rommet. Neste enheten er Logitech Site, der vi kan se fra animasjoner hva Site skal levere fra et møterom. Vi ser de 3 mennesker som sitter alene hjemme eller på sitt eget kontor. Det er presentert som de leser nyheten på TV2 eller NRK. Hode, skuldre, full oppmerksomhet fra en kamera. Det har en fordel i forhold til måten det er presentert. Ja. Det er en liten ulempe, det er ikke med på det møterom, da det er samspill mellom 3, 4, 15 mennesker. Som sitter og snakker seg imellom, ikke sant? Ja, og det skal skje i et godt møte. De som sitter i møterom, om det ikke er Logitech Side, så er det en gruppe av 3, 4, 15 mennesker. De er ikke presentert som de leser nyheten på NRK, for å si det sånn. Så folk får ikke det samme presentasjon eller samme forståelse, kanskje. Ja. Og folk hjemme, de kan hende de fort føler seg ikke 100% en del av det som skjer på bordet. Nei. Bruker vi Logitech Site, så tar vi den enheten som er Site, putter det på bordet, kobler det til Rally Bar Mini. Så begynner det opp til 4 mennesker å få sin egen, kan vi si, filming, sin egen bilde med hode, skuldre og fra brystet på det samme måte, det samme nivå som folk sitter hjemme. Sånn som du ser oppe i toppen venstre der nå. Ja. Så da er det Site som sitter og framer inn alle disse som sitter i møter. Ja. Og endrer dette dynamisk. Ja. Ja. Det er budskapet fra de individuelle på venstre side, topp venstre side. Den er mye mer effektiv nå. Samt de som sitter hjemme er mye mer involvert i det samspill og det møtet som skjer i rommet. Ja. Nei, det tror jeg folk har en følelse på, at det er noe de kjenner igjen, da, at de sitter på hjemmekontor, og så er de med på møtet som er på møterommet, og da føler de at de sitter liksom på utsida og ser inn, fordi at de er ikke så integrert i det møtet. Ja, det gjør en stor forskjell i forhold til remote meeting equality og så videre. At det ikke er en krise hvis man ikke kan delta med det møtet fysisk. Folk jobber hjemmefra, folk jobber for sin egen pulten, og folk jobber fra møterom og hvor som helst. Så dette hjelper med hver eneste steg her. Ja. Site skal sitte på bordet. Den har egen mikrofon, og det bruker sin egen beamforming mikrofoner for å skjønne hvem som prater. Ja. Så når vi begynner å prate, så blir vi fanget opp og på en måte kringkastet av Site inn i møtet. Jeg synes dette er veldig kult. Da ønsker jeg å si tusen takk til deg, Barney. I like måte. Og tusen takk for en kjempefin gjennomgang. Og så ønsker jeg tusen takk til alle dere som sitter der ute og har fulgt med oss i dag. Og ikke nøl med oss med å ta kontakt med oss. Vi hjelper dere gjerne hvis dere har spørsmål eller ønsker at vi skal ta del i og hjelpe dere med å konstruere et møterom, eller sette opp ny, eller ideer, eller hva enn dere måtte ønske.
Ja. Det er også greit å nevne at Logitech, dere har jo et demorom midt i Oslo. Ja, Så det går an å komme inn på besøk og se et ordentlig møterom in action. Ja, der har vi showroom. Sitter jo sett 5 minutter fra Oslo S. Så er du i Oslo, er du hjertelig velkommen å avtale tid med oss. Så kom inn og oppleve det som skjer, og det vi har, det vi blir på. Og så er du på vei inn eller ut til Oslo, enten på tog eller på vei til flyplass. Så er vi situert at man kan bare hoppe inn og ta anledning når det passer der også. Ja, det er veldig kult, og en ting er å snakke om det, men en annen ting er liksom å se det fysisk live da. Så Ja. det er en kjempekul ting. Nei, men da tror jeg vi runder av, for nå er vi langt over tida, tror jeg. Så da ønsker jeg takk til alle som har fulgt med. Og så ses vi forhåpentligvis til neste webinar. Og takk til deg, Barney. Tusen takk, takk for nå. Ha det bra alle sammen. Ha det godt.